Nikolai. Jeg bakeransvarlig her på Sirkus Renaa. Jeg har lagt et brød med Konrad stouten fra Lervig. Og grunnen til det fordi at stout I seg selv gir en dyp og unik karakter til brød. Så det også veldig kjekt å få med seg en lokal leverandør på samarbeidet da. Vi lager det som månedsbrød her på Sirkus Renaa og har det hver torsdag til lørdag I en måned.